Når du er sikker på at nattebrosten er over, kan du begynne å plante ut stiklinger og så frø. Enten du skal dyrke i bed, potter eller pallekarm, så er prinsippet det samme. Planter trenger lys, næring og vann. Bruk god jord, sett pallekarmen på et solrikt sted. Spiselige planter trenger ofte mye lys. Mange er redde for å vanne for lite, men det er faktisk et større problem å vanne for mye. Oftest er overflaten blitt tørr, men det jeg pleier å gjøre er å stikke fingeren ned i jorda og kjenne om det er tørt eller fuktig. Hvis det er tørt, så kan man vanne. Jeg liker å ha blomster i bed, men når jeg skal dyrke spiselige planter, så liker jeg best å ha det i pallekarm eller i potter. Det gir meg bedre oversikt. Det blir lettere å luke, gjødsle og vanne, sånn at jeg får bedre kontroll over vekstbetingelsene. Når du planter ut, så må du passe på å ha riktig avstand mellom plantene. Og lage et hull som er passe dypt, slik at jorda dekker alle røttene. Bruk god næringsrik jord som er beregnet på grønnsaker og på potter. Tilfør gjerne også mer næring eller kompost i løpet av sesongen. Før du skal potte om planter i potter, så må du passe på at det er dreneringshull. Denne potta har det, men sånn som denne potta her, som er laget av plast, den har ikke det. Da må vi bore hull, hvis ikke så kan plantene drukne. God drenering er kjempeviktig for god plantehelse. Lekakuler løser den problemstillingen på en veldig enkel måte. Man fyller lekakuler i bunnen av potta, så renner overflødig vann ut. Tomat er et godt eksempel på en plante som bruker veldig lang tid. Denne har jeg tyvstartet inne for ca. 6-8 uker siden, og den har allerede begynt å gi noen tomater, så nå er det på tide å plante den ut. Graver den godt ned, lager hull som er litt lengre enn potta. Og så pakker man litt godt rundt, så den får litt god støtte. Den kan også bindes opp, eller man kan også bruke støttepinne.